Ja. Sånn. Tusen takk for oss. Og takk for Birgitte og alt hun har gitt oss.
Ja, du får lov å si det. Nei, vet dere hva? Dette fullstendig uvirkelig. Tusen, tusen takk. Jeg nesten stum. Prikk, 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 står det. Utropstegn. For det ble jo bare sånn. Jeg ville absolutt ikke bli sanger. For det var faren min. Og det ble ingen dans på roser etter hvert. Jeg ville være skuespiller. Og spille Shakespeare og dukkehjem og sånn. Og gikk 3 år på teaterskole. Men det var ikke helt enkelt å være dansk på norske scener. Til veldig vis så dumpet jeg bort i viser og visens venner og satset på dette, akkurat som visebølgen skyllet inn over verden, hele verden. For en flaks! Men visene ble på en måte rollene. Hver enkelt vise, uansett hvor bitte liten, ble en rolle som skulle levendegjøre et levende menneske. Visene handler jo for det meste om vanlige folk. Det vanlige folks uttrykk. De handler om vanlige folks gjøren og laden. Og for å levendegjøre dem, så kan du bruke Stanislavskis skuespillerteknikk. Hvordan vil du gå? Stå, snakke, kle deg, te deg, hvis du var dette mennesket. Det var det magiske hvis vi lærte på teaterskolen. Og så får du masse bilder. Og det er lurt å male disse bildene for å levendegjøre enda mer. Ja, nå kan jeg holde på til morgen tidlig, minst. Men nå skal dere få slippe. Men for et liv jeg har hatt. Det ikke så sikkert det hadde blitt så spennende hvis jeg hadde blitt ansatt på et norsk teater. Så med visen ikke å forkleine norske teater, altså. Men likevel, det var litt mer bunnet. Men med visen så har jeg reist jorda rundt et par ganger. Jeg har spilt på Grønland, i Tanzania, i Bagdad, i India. Og jeg tror jeg kjenner Norge bedre enn mange nordmenn. Og hva hadde jeg gjort uten disse fantastiske kolleger? Tusen, tusen, tusen takk. Som jeg skrev til Lars, jeg bøyer meg i støvet av takknemlighet. Og hva hadde det vært uten publikum da, som gidder å høre på dette her? Tusen, tusen takk til dere også. Det var en fantastisk kveld. Tusen takk. Er du slått av? Har du slått av? Jeg har ikke slått av, nei. Jeg har bare lyst til å sende bare gi en liten hilsen til, altså Lars er jo inngrodd i visescenen, så han skal få sin takk i himmelen. Men jeg har bare lyst til å gi en liten flaske til Hege Tunnål, fordi at Hege har vært veldig, veldig, veldig essensiell og veldig inne i planleggingen av denne kvelden. Så Hege, vær så god, her har du en god rødvin. Jeg vet jeg er glad i god rødvin. Så takk til alle dere som har vært med i dag. Det har vært fantastisk.
Ivar Anton, av Sigmund, altså Venke, alle sammen. Jeg husker ikke alle nå, jeg. Men vi skal være glad for at vi har en så flott dame å hylle, og det er bare å fortsette med dette her. Vi har hatt Bjarte på lyd i dag, jeg har glemt etternavnet hans, men han er jævlig bra. Velkommen tilbake! Thank you.